Ja, med denne fine bakgrunnen her så vil jeg komme med en liten oppmuntring utifra Bibelen. Og vi har så mange fine skriftsteder som vi kan fryde oss over, vi som er frelst. Og jeg tenker på et avsnitt i Bibelen som er veldig frigjørende, og som vi har i Romerbrevet, i det 5. kapitlet. Og der kan vi lese så fint ifra vers 1. Da vi altså er blitt rettferdiggjort ved tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Og så står det så veldig flott der. Ved ham har vi også ved troen fått adgang til den nåde, til denne nåde som vi står i, og vi fryder oss i håpet om Guds herlighet. Tenk du, her tales det om noe som er skjedd, noe som vi har fått del i når vi har sagt ja til Jesus og tror på ham. Da er vi blitt noe. Vi er blitt rettferdiggjort ved tro. Tenk det. En som har lest det, synes det var så fint når han skrev det, han leste det baklengs. Rettferdiggjort, eller ja, nei, gjort ferdig rett. Altså, vi er ved troen gjort ferdig på den rette måte. Vi er rettferdiggjort. Det er ikke noe som vi har gjort for å bli det. Det er vi blitt ved tro, står det. Og da står det, når vi har kommet i den posisjon og i den stilling, så har vi også ved troen fått adgang til denne nåde som vi står i. Håper du som ser på dette har benyttet deg av denne adgangen til denne nåde. Det er ikke noe billig nåde. Det kostet Jesus alt. Hans død oppstandelse og hans triumferende himmelfart og den hellige ånds komme ligger knyttet inn i dette. Og denne nye skapningen som vi kommer inn i ved tro, så står det at til denne nåde som vi står i. Vi går ikke ut og inn av nåden. Vi er plassert i nåden. Så ved troen på Jesus så står det, ved ham har vi også ved troen fått adgang til denne nåde som vi står i. Vi er planta i nåden. Og så står det at vi fryder oss i håp om Guds herlighet. Ja, vi har det beste igjen. Ja, det. Du vet, det står om den bortkommende sønn. Når han kom hjem, så sa faren, ta fram og ha på han den beste kledningen. Du, når du ble frelst, så fikk vi den beste kledningen. Men allikevel så har vi noe enormt som gjenstår. Du vet, det er vår ånd som er født på ny. Vårt indre menneske som er født på ny. Men en dag så skal vi overkledes med vår bolig fra himmelen, for at det dødelige kan bli oppslukt av livet. Og det er så flott. Men når du leser videre her i dette rike kapitlet, så var det bare en kort hilsen jeg skulle ha med her. Så står det i vers 8, Gud beviser, eller kanskje mer korrekt, Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Altså, når vi var ugudelige, vi var Guds fiender, vi var syndere, vel, så viser Gud og beviser Gud sin kjærlighet til oss ved at Kristus, den hellige og rettferdige, ja, han som er Gud og som ble menneske, han går opp til Golgata og blir et offer i vårt sted. Han dør for oss mens vi ennå var syndere. Og da kommer det noe her som er så enormt. Prøv å få tak i det. Hvor mye mer, altså, skulle ikke det være nok at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere? Men her er det noe som er mye mer. Og det er etter at du har tatt imot og er rettferdiggjort og er plassert i nåden, så skal du oppleve, skal vi da, når vi nå er blitt rettferdiggjort ved hans blod, altså ved Jesu død, ved han blir frelst fra vreden. Og i sin yttersekvens så er vel denne vreden fortapelsen, men jeg kan også kanskje gå på det som er knyttet til det som har med
trengselstiden å gjøre og bortrykkelsen av menigheten. Men ok, la oss bare si at det betyr vi skal ikke gå fortapt. Og så kommer det, for hvis vi ble forlikt med Gud ved hans sønns død, da vi var fiender, tenk på det, hvor mye mer skal vi da bli frelst ved hans liv etter at vi er blitt forsoner, etter at vi er blitt forlikt? Og ikke bare det, men vi gleder oss også i Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Ved ham har vi nå mottatt forsoningen, forlikelsen. Halleluja. Så det tales om her å bli frelst ved Jesu liv. Og det er knyttet til vår vandring. Så etter at du er blitt frelst, og etter at jeg ble frelst, så har vi en forbeder i himmelen, som lever alltid til å gå i forbønn for oss, slik at vi blir frelst daglig gjennom hans forbønnstjeneste for oss, og ved vår innvielse for ham, ved at vi vandrer sammen med ham. Og det er mange rike ting, men det som var så fint her, det var så meget mere, hvor mye mer, for så sant vi ble forlikt. Så det er noe som er så viktig å få tak i, og som er knyttet til det som har med vår vandring å gjøre. Og vi vandrer i kraft av vår stilling, for å si det på den måten. I kraft av at vi er frelst, så lever vi ut frelsen ved Guds nåde og hjelp, ved den hellige ånds inspirasjon og fylde og nåde. Så det var bare noen få tanker her med denne flotte bakgrunnen bak meg. Så med de skriftstedene som jeg har brukt, det har jeg hentet fra oversettelsen til norsk fra King James Bibelen, oversatt av Morten Hjemlestad i 2003. Og da takker jeg Ivar Helmersen for at du tog deg tid og så på dette, og Gud velsigne deg. Har du ikke tatt imot Jesus, du må ikke drøye det. Det er det beste og det viktigste valget et menneske kan gjøre. Hvis du ikke tar imot Jesus og går ut av denne verden ufrelst, ja vel, da er du fortapt. Og Jesus tok din synd, så går du fortapt da på en betalt regning. Ikke ta den sjansen. Velg Jesus. Søk han. Les Romerbrevet 5. Det er min anbefaling til deg. I Jesu navn. Amen. Takk og lov.